Velkommen. Da skal vi først starte med oppgave 2.1a. Gitt at vi har følgende uttrykk. 6x i annen pluss 3ay minus b gange 2. Oppgaven er at vi skal prøve og finne de forskjellige begrepene rundt et algebraisk uttrykk. Det første vi kan identifisere, det er ledd. Og ledd, det er alle uttrykk mellom pluss og minus. Så for eksempel, 6x i annen, det er et ledd, fordi det er pluss mellom her. Og da blir også 3ay et ledd, og også minus 2b. Legg merke til at vi tar med minustegnet, for når vi kaller noe et ledd, så er det pluss, eller summasjon, vi har fokus på. Det neste begrepet vi skal ha kontroll på, er variabel. Variabler, da bruker vi gjerne små bokstaver fra x, y, z, og kanskje også u, v, w, og de bokstavene der. Så her har vi x, og vi har y. Så variablene her er x, y. Og jeg vil påpeke det at variabler, det er en størrelse som vi kan endre. Det er størrelser som vi kan endre. At vi bruker x og y og sånn for variabler, det er en konvensjon. Det betyr at det er ingen fast regel. Av og til så kan p være en variabel. For eksempel prisen på en vare, og dersom vi er i stand til å endre den prisen. Dersom det er vi som skal selge noe, så kan også variabelen være p. Så man må utifra konteksten finne ut hva som er variabler. Men dersom det ikke står noe, så er konvensjonen at x, y og z, u, v og w er gjerne de seks typiske. Parametre. Er også på en måte størrelser som vi ikke kjenner, men de er fast. Det vil si at vi kan ikke endre dem. Og parametre bruker vi små bokstaver A, B, C, D, altså de første bokstavene i alfabetet. Så her har vi en A, ser vi, så da ved konvensjon igjen, så vil da A representere en parameter, og B. Og det er ukjente størrelser. Som vi ikke kan endre. Ok. Så forskjellen mellom en parameter og variabel, den er ganske subtil, men den må vi lære oss. Det er veldig viktig i matematisk anvendt matematikk. Så x og y og sånn, det er størrelser som vi gjerne skal bestemme, en beslutning som vi ikke kjenner, men som vi kan endre. Mens parametre, det er da gjerne faste data som representerer en størrelse vi ikke kan endre. Konstant. Det er et ledd. Vi husker her har vi ledda. Det er da et ledd som ikke er avhengig av en variabel. Så her ser vi at dette leddet her, det har vi en variabel i, så det er ikke en konstant. Dette leddet her har vi en variabel i, det er y, derfor har vi ingen konstant. Men dette leddet her, minus 2b, det har ingen variabler i seg, og dermed så kaller vi dette for en konstant. Så minus 2b, det er en konstant. Og legg igjen merke til at utgangspunktet er at alle konstanter er
ledd foran pluss, slik at minustegnet må tas med når vi har et sånt uttrykk. Deretter så kommer begrepet eksponent. Og det kjenner vi fra potensregning. Det er den størrelsen vi tar en variabel opphøyd i annen. Det kan også være en parameter opphøyd i noe, eller et tall opphøyd i annen. Alt som er opphøyd i, det er eksponenten. Så vi har en eksponent her, to. Nemlig at x er opphøyd i annen. Så kommer et viktig begrep, nemlig koeffisient. Koeffisienter her er de tallene som står foran variabelen, altså de tallene som er multiplisert med en variabel. Så vi ser at tallet 6 her multipliseres med en variabel. Tallet 3a, husk at a er en konstant, men ukjent, ganger med y, og minus 2b er koeffisienter. Stopp en halv. Er det en variabel her da? Ja, man kan tenke seg at det står en variabel her. For at man kan for eksempel si at det står x i nullte der. Gange med x i nullte. Så de tre størrelsene der, det er en koeffisient da. Så med andre ord, konstantleddet er også en koeffisient her. Så tallet 6 er en koeffisient, for det står foran x i annen. Tallet 3a er en koeffisient, for det står foran y. Og tallet minus 2b, som er da konstanten, er også en koeffisient. For vi kan tenke oss at det står gange med x i nullte. Og husk at noe oppe i nullte, det er 1. Til slutt så har vi operatorene. Og hvilke operatorer har vi her? Jo, vi har multiplikasjon, for husk at mellom 6 og x i annen så står det egentlig gange. Og vi har også pluss og minus. Så vi har gange, pluss og minus. Så her er en operator, og her er en operator, men også mellom enkeltledda. Right.